Men det må jo være et tankekors for dere som er så kjente menn, at dere vet jo aldri om kvinnene digger dere fordi dere er kjente og rike, selvfølgelig. Eller om det er fordi dere er så attraktive. Ikke sant? Hvordan er det liksom? Jeg har faktisk ikke tenkt på det. Nei, det må du begynne å tenke på nå. Det er viktig. Jeg kan skille mellom meg og... Kle deg pent. Du behøver ikke, for du er så kjent. Jeg sier en ting, Vibeke. Hadde du vært din sønn, så skulle jeg kledd deg før du gikk her i dag. Jeg er klar over det, Vibeke. Etter at jeg ble kjent, så sluttet jeg å skifte undertøy. Jeg sluttet å vaske meg. Det var derfor jeg ba om å bli satt ved siden av Gjertsen. Det hadde vært kult da, hvis jeg var sønn til Vibeke, hun faktisk, selv om jeg er 36 år gammel, hun kledde meg. Det er helt klart. Ja. Nå har jo... Nei, det er fortsatt klump på sokken, Vibeke.